Da reiser jeg fra den vidunderlige byen Honfleur. Og nå er det Belgia han står for tur, og byen De Panne. Gråvær med litt regn. Det har ikke vært mange ganger i løpet av. Ja, Belgia har en vanvittig kø over grensa den andre veien, mens den veien jeg skal fra Frankrike til Belgia, så er det ingenting. Og så kommer jeg til denne campingplassen. Camping C-park, ikke noe spesielt trivelig. Mye sand og mye vind. Men for en strand. Jeg kommer litt sent på ettermiddagen, så jeg tar det rolig den kvelden, og så skal jeg se byen dagen etter. Det er en by som mangler sjarm, egenart og identitet, synes jeg, og jeg må virkelig lete etter godbitene. Men jeg går byen rundt og knipser i vei, og så apropos godbit, borte på denne kaféen så bestiller jeg en kaffe, og så får jeg dette. Det var ikke dårlig. Før jeg reiser videre, så vil jeg se litt mer av stranda og omgivelsene rundt campingplassen. Her er det tydeligvis vant til mye vind, ja. Men det er noen som holder ut. Og det er sikkert praktfullt her når det er litt mindre vind. Etter det jeg har skjønt, så er ikke Belgia det mest attraktive reisemålet. Litt undervurdert. Men da er det på tide å reise videre, og nå skal jeg til byen Gent. Jeg finner meg en plass på camping Blåremersen, og så tar jeg bussen inn til sentrum. 20 minutter, og så stopper bussen her. Så der er det bare å bli med på byvandring nok en gang med gamle vie. Og Gent var i middelalderen den nest største byen i Nord-Europa etter Paris. Fordi byen var så stor på tekstilproduksjon, faktisk. Og Gud vet hvor mange kirker og katedraler jeg har tatt bilder av og filmet. For jeg vet ikke. Men flott og mektig er de fleste av dem. På denne kaféen tar jeg med en fantastisk god liten grønnsakssuppe. Dette er fint. Og sånne byvandringer blir jeg aldri lei. Bare se på denne borgen. Gravensten, bygget på 1100-tallet. Det er helt rått. Gent i Belgia. Nok en by det er vanskelig å reise fra.